Hei alle sammen! Nå blir det norskprøver i mai og juni 2020, og det er jo gode nyheter for dere som har meldt dere på en eller annen norskprøve. Tidligere så har jeg hatt seminarer om B2 skriftlig, men fordi ting er som det er nå, så kan jeg ikke ha store fysiske samlinger, og derfor har jeg bestemt at jeg nå skal ha webinar. Det webinaret skal da handle om B2 skriftlig, og hvorfor lager jeg webinar spesielt om det? Vel, det er fordi at det er veldig mange som har problemer med å bestå B2 skriftlig. Og det er jo sånn at du må ha B2 på alle nivåer, både lese, lytte, skrive og muntlig, for å kunne komme inn på universitet, og også for å få en del jobber. Så derfor så er det veldig viktig for mange. Så det webinaret jeg nå skal ha, det blir da om B2 skriftlig norskprøve. Da kommer jeg til å snakke om hvordan man skriver en B2-tekst, hva du må tenke på for å få teksten opp på B2-nivå, hva er det som gjør at en tekst er B2, og hva er det som gjør at en tekst er under B2-nivå, vanlige feil som folk gjør, som de ikke må gjøre for å få B2, og så videre. Dette webinaret er da for alle som ønsker å bestå B2 skriftlig. Så hvis du for eksempel har bestått til lese og lytte og muntlig B2, og så mangler du B2 skriftlig og skal ta dette nå, så kan det hende at dette webinaret er veldig nyttig for deg. Fordi prøvene blir jo da spredd utover en ganske lang periode nå. Så da har jeg bestemt meg for å ha et webinar torsdag 14. mai, som er da før første prøvedato, 18. mai. Noen steder skal det være norskprøver 18. mai. Og så skal jeg også ha et webinar søndag 24. mai, for dere som da skal ta norskprøve B2 skriftlig litt senere. Men da har dere i hvert fall to muligheter. Webinaret blir fra klokka 7 på kvelden til cirka 9:30. Jeg er ikke så streng på tida, men vi får se hvor mye vi rekker å gå gjennom. Torsdag 14. mai også, fra klokka 7 på kvelden til cirka 9:30, og søndag 24. mai fra klokka 7 til cirka 9:30 på kvelden. Jeg hadde en liten undersøkelse på Facebook-gruppen min om hvilke tider som passer dere best, og da var det på kveldstid som de fleste kunne da. Hva koster det webinaret? Det koster 299 kroner. Det kan du bestille på websiden min, www.note.no. Jeg skal legge direkte link under her til bestilling av det webinaret. Så kan du bestille på websiden. Eventuelt så kan du også bestille via Vipps. Da er Vipps-nummeret 400-48-599. Det som er veldig viktig hvis du vil betale med Vipps, er at du skriver navn og e-post inn i meldingen på Vipps, sånn at jeg vet hvem du er, og at jeg har din e-post, så jeg kan sende deg mer informasjon når du har bestilt. Etter du har meldt deg på, om du melder deg på via websiden min eller via Vipps, så sender jeg deg instrukser om webinaret, sånn at du får mer informasjon om hvordan vi gjør dette her. Det du trenger for å være med på webinaret er jo internett, helst data eller tablet, sånn at du har litt større skjerm. Det er litt vanskelig å se bare på telefonen. Og tid. Du må ha tid til å være med. Men noen sier at «Nei, men jeg kan ikke være med, hverken torsdag eller søndag, jeg er ikke hjemme da». Hvis du ikke kan delta, da kan du likevel melde deg på, og så sender jeg deg link til videoen etter webinaret, sånn at du kan se på det akkurat når det passer deg. Så hvis det ikke passer deg torsdag eller søndag, så får du link til det webinaret og kan se på det i ro og fred når du har tid. Ok? Så hvis du har spørsmål om det webinaret, så må du bare sende meg en e-post, karense@alfakrøllnote.no. Så skal jeg svare deg så godt jeg kan. Men dette blir i hvert fall et webinar der jeg snakker om argumenterende tekster og klagebrev, oppbygging av tekst, setningsstartere,
hva du må gjøre, hva du ikke må gjøre. Jeg går igjennom alt sånn som er viktig å tenke på. Vi har ikke mye tid, og jeg hadde heller ikke mye tid til å lage dette webinaret, men jeg har det klart, og jeg er klar til å undervise dere og hjelpe dere så godt jeg kan. Så velkommen til webinar, enten torsdag 14. mai eller søndag 24. mai, så håper jeg at vi ses på nettet. Ok? Og uansett så ønsker jeg dere alle lykke til med norskprøvene. Dette klarer dere. Ha det godt!